gutt som gikk og gret og var så lei. Han skulle tegne Babylon, men læreren han sa nei. Han ødela hele arket, han var tufsete og dum. Men så hørte han et sus som over furukrona kom. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og farget stiftetjell. Og der kan du rette opp at alle feil ifra i går. Og da får du det så godt i morgen og kveld. Og hvis du ikke greier det og alt er trist, så skal du høre susen over furua som sist. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og farge stifter til. Yeah. Wow. Yes. Wow.